Angelina på farten nok en gang er sterk, råsterk, blir tatt ned, men også dømmer den japanske dommeren straffespark til Sverige, og hva slags kort blir det da? Ja, det blir et gult kort. Det blir et gult kort til venstrebekk Leparbet. Det ser ut som hun skal ha problemer med å nå den ballen, men Sherin er først på den, blir helt klart hindret, og dette er et soleklart straffespark, og den japanske dommer Fukano har helt rett. Det er ingen tvil om, og så er det et gult kort på Leparbet. Unødvendig av det å ta Sherin der, for Sherin kommer ikke til å rekke den ballen ser ut som, så... Nå er det Lise Dahlqvist mot kanskje verdens beste keeper, Hope Solo. Hun prøver å syke ut den svenske spilleren. Han drøyer tida voldsomt til Hope Solo. Han har tre mål i sin karriere, Dahlqvist. Spiller i Göteborg. Fukano vil ha Solo på streket. Bruker tiden av Solo. Bruker alle midler for å sette Dahlqvist ut. Grovjobber på midten Dahlqvist. En presis fot. Ja, det er et kjempebra straffespark av Dahlqvist. Og Sverige går opp i ledelsen og tar føringen i gruppa. Solo var etter, men nå kan svenskene danse. Ja, det er et godt tatt straffespark. Det er hardt, og det er høyt nok. Det er at Solo ikke når opp på usportslig oppsredning av Solo i forkant der, synes jeg. Det er skikkelig etter den der Solo, ser vi, men Dahlqvists straffe, det er så hardt og så godt plassert at vi ikke har noen mulighet på den. Nei, hun er etter den, men den er veldig hard fra 11 meter.